Her i Bergen på Rørvik og Johan og Betsy Berg. Her kan jeg fortelle dere at tida før jul er bra travel. Ja, dere kan jo skjønne at huset skal ryddes og vaskes og pyntes. Grisene skal slaktes. Ja, og vi må brøle øl, og vi må bak. Ja, da blir det mye som skal gjøres her. Og i går, da brygget vi ølet på floa selvfølgelig. Men kan ikke gjøre det på fjæra. Jeg kan høre at det må bli med sånn brøggeri i byen. Nei, her på Rørvik, her brygget vi ølet våre selv. Ja, og det skal jo spares på noe når det er jul. Og det vises jammen på julebaksten. Ja, og fru Betsy, hun vil at vi skal ha 7 slag og ved så det. Ja, her i gården. Hun har nemlig lest det i bok at en hver kvinne med respekt for seg selv må i minst bake 7 slag. Ja, det har hun lest. Og vi bruker nå de beste råvarene. Smør og rømme og den fineste veten. Smør og rømmen, den ordner når vi tauser den selv. Mens veten, den kjøper vi bort på butikken til en berg. Ja, og eggene. Jeg skal fortelle om det da, bare, bare. Men det er julebaksten. Eggene, vet du, dem får vi jo fra hønene våre. Men nå slutter jo av vei på tidlig høsten. Ja, når det blir mørkt. Tatt seg ut at det skulle være lys i hønehuset, ja. Så dem må vi samle i på tidlig høsten, og så legger vi dem i bøtt med kaldt vatten med kalk i. Da får vi fine, gode egg som vi har til julebaksten. Ja, og så er vi nå ferdig med smoltbaksten. Den står klar her, og det er jeg bra glad for. Det er noe som skal hives bort, så smolta den kommer fra grisen. Og den lukta er så forferdelig. Den lukta smolt av meg i flere dager. Nei, så nå er jeg glad for at både rosettbakels, hjortetakk og fattigmann er i boks. Ja. Og i dag baka jeg en kakk som heter Goro. Ja, de kaller hun kanskje Goro, de. Ja. Men egentlig så heter hun Goro. Og er det noen som har god råd, så må det nå være han Johan Berg. I oppskriften som vi bruker her i Bergvarn, der er det til og med fransk brennevin. Ja, da sier det seg noe selv at den som har bakt den kaka må ha god råd. Ja. Det hender seg nå. Forresten, de må ikke fortelle noe. At det er brennvin i oppskriften hennes fru Betsy. Nei, for den er jo hemmelig. Jeg prøvesmaket litt mens jeg baka. Og så håper jeg jo at det blir en smak til slutt på oss tjenestefolket også. Ja, for kakene er tør og holdbar. Ja, men det blir noen hektiske dager fremover, ja. I morgen så er det lemsbaking. Ja, for lems må man jo ha til jul. Ja. Ja, nei. Her i Bergvarn, her har vi i hvert fall 7 slag til jul. Ja, og mer enn det også. Ja, mer som slag. Ja, nei, men da får du ha en riktig fin dag videre, og god jul!